Den siste tiden nå, så har jeg, ja, kanskje et par måneders tid faktisk, så ble jeg utfordret av en jeg kjenner som jobber i Kronaby. Et svensk selskap som produserer av klokker, smartklokker, eller hybrid som de kaller det. For dette her ser jo selvfølgelig da ut som en vanlig klokke. Men det er en hybridklokke på baksiden her, så, eller på baksiden. Og så klokken kobles til mobilen. Og har da en egen app hvor du setter opp klokken alt etter som du ønsker å bruke den. Og jeg nevnte jo utfordring, for jeg ble utfordret på akkurat dette med varslinger, eller da på engelsk notifications. Jeg har jo en Apple-klokke fra før, som kan varsle i tide og utide. På samme måte som telefoner også gjør det, ikke sant? Jeg må jo si at livet mitt har kanskje blitt litt bedre etter at jeg slo av notifications på Facebook og på Twitter. Så slipper jeg hele tiden å få varslinger om ting og tang. Varslinger som da forstyrrer. På samme måte som telefon. Min telefon står alltid på lydløs. Sitter jeg og jobber med et eller annet, og det dukker opp en telefonsamtale, det dukker opp en varsling og så videre, så tar det ganske lang tid å komme seg tilbake i liksom den modus du satt i når du sitter og skriver eller jobber med et eller annet, så bruker du forholdsvis lang tid på det. Så jeg valgte å teste. Det finnes jo, Kronaby har en rekke forskjellige klokker, alt ettersom størrelse, hvordan smak du måtte ha, farge og så videre. Jeg likte den klassiske looken her. Nå har jeg brukt den en stund, så nå ser du at skinnreimen også begynner å forme seg til håndleddet. Og grunnen til at jeg brukte den en stund var, en, jeg synes reimen var ganske stiv til å begynne med, så jeg ville bruke den litt for å se liksom om man ble mykere og tilpasset seg over tid. Og to, er det fornuftig? Altså, får jeg noe glede ut av den? Fordi hvis den her bare viser klokka, hva mer kan den da gjøre? Og disse varslingene fungerer veldig enkelt ved at du velger av selv. I grensesnittet på den her så velger du inne på det som da heter Filtered Notifications. Så har du tre forskjellige valg avhengig av vibrasjonene som da klokken genererer. Så hvis det vibrerer en gang, så har jeg satt opp at da har jeg fått en SMS eller en Facebook-melding, altså en Messenger-melding. Vibrerer det to ganger, så betyr det at det er noe som ringer. Vibrerer det tre ganger, så har jeg valgt ut da noen få telefonnummer, som da er den aller nærmeste familien. Jeg kan også velge veldig enkelt om jeg vil legge til vibrering, for eksempel når det er en ny kalenderaktivitet, altså et nytt møte. Jeg kan sette på vibrering for å minne meg på at nå burde du komme deg liksom opp og bevege deg, eller nå har du nådd antall steg, for eksempel, hvis du har satt opp 10.000 steg som et mål i seg selv. Jeg kan også da velge å sette opp IFTTT, If This Then That. Og det er en ganske kul tjeneste. Jeg har blant annet testet ut det å få vibrasjon på klokken hvis IFTT er koblet opp imot min ring doorbell, altså det er noen på utsiden av døren, merket seg bevegelser der, eller ved at det ringer på faktisk. En annen sak, hvis man for eksempel er mye ute og kjører, og bruker bilen mye, og parkerer ofte, og har tatt i bruk Easy Park, så kan du da også få en varsling på håndleddet ditt, at nå er betalingen i ferd med å gå ut på dato, på tidspunkt. Du har også da muligheten, for den her Kronaby-klokken har jo selvfølgelig da også noen knapper. Så en ting er at hvis jeg trykker den her inn nå, så har jeg da bestemt at skiveren går ned, og den peker da, i dette tilfellet, så peker den da på dato. Og nå står den da peker på 30, fordi det er 30. november når jeg da filmer det her. Jeg har muligheten også til å sette opp, og det har jeg da gjort, sette opp den øverste knappen. Det kan man til og med vise. Den er da fungerende som en selvutløser til kamera. Så hvis vi gjør den her nå, blir det litt meta. Trykker jeg den her inn nå. Sånn. Så har den tatt av bildet. Så jeg bruker den her som en blåtann, Bluetooth-basert selvutløser til mobiltelefonen. Og den her, den nederste knappen, har jeg valgt å programmere til, altså trykker jeg den inn,
så vil den da lagre GPS-lokasjonen på hvor jeg er. Forestill deg at du på en eller annen storbyferie, du har kommet til et eller annet sted, dødskult sted, det stedet vil du huske på hvor er til neste gang, eller som et tips til andre, trykker du på den nederste knappen da, på Kronaby-klokken din, så blir det stedet lagret. Går du inn da på mobiltelefonen din, og appen til Kronaby, så får jeg da opp hvor dette stedet da er. Gå inn på pushers, og så går jeg inn på den respektive knappen, og så ligger det da lagret her de lokasjonene som jeg da har valgt sånn sett da å lagre. Synes jeg den her bra? Nå har jeg testet såpass lenge at jeg fant ut at den klokken her, den må jeg bare ha. Så jeg har vært så heldig å få på plass da et lite kommersielt samarbeid med Kronaby. Så dette er, jeg skal si som det er, denne er sponset i sånn måte av Kronaby. Det gjør meg absolutt ingenting, fordi den klokka her bruker jeg. Ja, jeg bruker den ikke hele tiden, jeg bruker den med appfarten i møter og liksom i vanlig business-hverdager. Mens Apple Watchen, den bruker jeg da primært når jeg trener, for da bruker jeg den rett og slett som en treningsklokke, som et pulsarmbånd og så videre. Men Kronaby, ikke bare ser den lekker ut, den føles lekker ut, og den er lekker. De forstyrrelsene jeg nå får i form av enkle vibreringer, 1, 2, 3, alt ettersom hvordan du setter opp, gjør at jeg blir rett og slett mindre forstyrret i arbeidsdagen.